Goddag meneer Tim. Nee, daar, meneer Muletter. Hoe is je temperatuur met NZR Robert? Så idag blir det lite diverse köring och så ska vi också inom en liten sån motocrossbana efter vart också. Så följ med så får du se hur crappy jag är på att köra motocross. Han har lite mer krafter. Han får mig han kör då idag så kör han en 690 enduro här. Så han har lite mer krafter i sikkert sin än vad jag har i min lille 250, men ja då. Ja, det är käckt med sådana vägar som går lite upp och ner. Smala vägar och det är ju faktiskt fara på att träffa på bilar också. Vi måste ju kanske ta det lite med ro, men bra! Då vi kom fram till motocrossbanan. Men detta här var det var vanvittigt löst. Det har varit en vanvittig tör sommar. Så detta här var så löst att vi får se hur det här går. Nedoverbacke på löst underlag, det är alltid en höjdare. Oh, här är det så löst att jag sliter med att komma ihop på var. Nu hopp blir det nog i alla fall inte med den här. Det är inte när det är så löst. Får inte nog fart här. Det blir bare pusting og pesing for å høre på for dere. Wow! Wow! Jeg ser at jeg har dunket hull i, nei, dunket kameraet ikke helt her. Ja da, nei, det var alt for løst til å kjøre her. Så vi gir opp og kjører mer her, så kjører vi litt videre i stedet for. Finner litt andre plasser å kjøre. Nå er ikke det så lenge til jeg må hjem til fruen heller. Ja, da fant vi litt grusvei til. Vi får se om jeg klarer å holde litt følge med han her.
tror nok det at hvis han hadde hatt lyst, så hadde han lett kjørt fra meg her. Nei, jeg tar en liten stopp her. Kanskje jeg kan prøve meg på en liten wheelie. Ja, litt til. Ja, kom han igjen nå da. Ja, det var en liten snikkeren wheelie. Jeg tror det er nødt til å bli et nytt begrep. Snikkeren wheelies. Nei, det er ikke meg. Det har vært en vanvittig bra dag. Litt synd at denne motocrossbanen var helt løs. Det har vært så vanvittig bra vær i sommer, så den har tørket helt ut. Og da blir det løst, altså. Ja, men jeg fikk noen runder på banen, og fikk noe utfordret meg selv litt i det løse terrenget, eller løse underlaget, for å si det sånn. Ja, nå er jeg snart hjemme, så da runder jeg av videoen her. Så hvis du likte denne videoen her, så klikk gjerne på tommel opp. Og har ikke gjort den, så klikk på abonner-knappen under. Og så husk da å klikke på bjell ved siden av, så får du med deg alle oppdateringene. Så snakkes vi i neste video. Hei, hei!